Hallo, alle sammen. Hvordan går det med dere? Og hvordan går det med alle som er stresset for eksamen? Jeg håper at dere ikke stresser for mye, og at dere sover om natta. Det er viktig med søvn. Jeg skal i denne videoen korrigere en e-post som er en klage. Et slags klagebrev som er skrevet av en av mine elever. Og det er mange som sier at de synes det er vanskelig med klagebrev. Og derfor så tar jeg enda en oppgave om dette. Så da er oppgaven som følger. Internettet ditt har svært dårlig hastighet. Det betyr at internettet ditt går veldig sakte. Selv om du har kjøpt den dyreste internettpakken. Flere ganger faller nettet ut, og du har problemer med å jobbe, studere og se på filmer og serier. Så nettet faller ut, det betyr at internettet bare plutselig stopper. For eksempel at du sitter og ser på en serie på Netflix, og så plutselig bare stopper det. Det er jo veldig irriterende, ikke sant? Skriv en e-post til leverandøren der du krever at de forbedrer internettet snarest. Så du skal altså skrive en e-post til internettfirmaet som du kjøper internett av. Der du krever at de forbedrer internettet snarest. Det betyr at du sier at de må forbedre, gjøre internettet bedre nå. Snarest betyr nå, nå, nå. Samt at du får tilbake pengene på forrige måneds faktura. Det betyr at du sier at de må gi deg pengene fra forrige måneds faktura. Tilbake, fordi internettet har vært dårlig. Dette er jo da ditt forslag, ikke sant? Som en løsning på problemet. At du får litt penger tilbake. At du slipper å betale for det dårlige internettet som du har hatt. Da skriver eleven. Hei, mitt navn er Eli, og jeg har vært kunde hos dere i 15 år. Og dette er noe som eleven her bare finner på. Dette er fantasi, dere, og det er veldig bra å bruke når du skal skrive en sånn type e-post. At du bare bruker litt egne tanker, ideer, slik at det blir en historie. Okay. For et par måneder siden har dere startet. Da vil jeg bare si startet dere en reklamekampanjen. Det er ett ord. Reklamekampanje. Når vi har én foran, da må vi ha ubestemt form. Og reklamekampanje, det er to ord som vi setter sammen til ett langt ord. Med en internettpakke. Internett, det skrives med stor I. Og det har dobbel T. Med en internettpakke som heter Golden Plus. Dette er også noe den studenten har brukt fantasien og funnet på. Det er veldig bra. Da blir det en historie. Det er lettere å jobbe med også for eleven. Prisen for pakken var svært høyt. Prisen for pakken var svært høy. Én pakke. Høy pakke. Ikke ekstra T på den. Men i det samme skulle man få beste internettservice. Men jeg ville kanskje bare si man skulle få beste internettservice. Den beste internett
Servicen. Så prisen for pakken var svært høy. Høy pris, veldig dyr. Men man skulle få den beste internettservicen. Ja, det er greit. Men jeg skulle få den beste internettservicen, kan vi også si. Etter jeg har vurdert alle ulemper og fordeler. Her bruker hun har vurdert. Nå snakker hun jo om noe som har vært, så da vil jeg bare si etter jeg vurderte alle ulemper og fordeler, bestemte jeg meg for, det er veldig bra, å bestemme seg for. Her har hun god kontroll på refleksive verb, veldig bra. Bestemte jeg meg for å kjøpe den nye pakken. Ok. Hovedpoenget av min beslutning var, dette blir veldig sånn akademisk språk, litt for sånn, det høres litt rart ut å skrive så avansert. Da vil jeg si kanskje grunnen til at jeg valgte denne internettpakken. Var den høye hastigheten, siden jeg jobber gjennom internett. Internett, stor I, dobbelt T. I tillegg har jeg meldt meg på et nettkurs og nødt til å ha, og er nødt, nødt er ikke et verb, er nødt til å ha internett, stor I, tilgjengelig for å studere. Ja, her har hun laget en historie selv. Ser dere det? Hun har ikke dette som en noe informasjon i oppgaven, men hun har tenkt at hun jobber gjennom internett, at hun tar et nettkurs. Dette er fantasi. Så det er veldig bra å bruke fantasien på denne måten. Dessverre opplever jeg stadig hyppige tekniske problemer. Her har hun god kontroll på adjektiv og substantiv i flertall. Med den nye internettpakken. Internettpakken. Den siste måneden har internett falt ut, det er 1L, mange ganger, og det forårsaker store problemer, forårsaker, det betyr lager. Store problemer med min jobb og utdanning. Jeg får store problemer i min jobb og utdanning. Dessuten påvirker hele situasjonen med internett mitt fritidsliv. Min fritid, vil jeg si. Fritidsliv. Nei, min fritid. På en negativ måte. Her må vi passe på at komma er på riktig plass. Siden jeg kan ikke slappe av. Siden jeg ikke kan slappe av og se på filmer eller serier uten at de blir avbrutt. Avbrutt. Jeg synes hun starter setningene her med forskjellige. Hun har ikke bare jeg synes, jeg tenker, jeg mener. Hun starter setningene på forskjellig måte. Det er veldig bra. Dessverre, dessuten, den siste måneden. Ja, kjempefint. Litt variasjon i språket, det er bra. Ettersom jeg kjøpte dyreste pakke, var dobbelt bestemthet, den dyreste pakken, jeg fått store forventninger, fikk jeg store forventninger. Altså hun hadde mange tanker om at dette skulle være veldig bra. Derfor håper jeg at dere fikser tekniske problemer. Da vil jeg dobbelt bestemthet, de tekniske problemene, og forbedrer hastighetskvaliteten
Det er et ord. Her har vi en S-fuge som binder to ord sammen. Hastighetskvaliteten så fort som mulig. I tillegg krever jeg å få pengene for den siste måneden tilbake, siden kvaliteten av internett var svært dårlig. Kvaliteten på internettet, her snakker hun om sitt eget internett, da tar vi bestemt form, var svært dårlig. Med vennlig hilsen, Eli. Den oppgaven har hun løst veldig bra. Hun har klart å fortelle hva som er problemet. Hun har klart å argumentere om hvorfor dette er vanskelig, og hva hun tenker at leverandøren, eller de som gir henne internett, skal gjøre med saken. Hun har ikke mange grammatiske feil, og hun kommer til poenget. Det betyr at hun snakker ikke bare masse bla bla bla. Hun er rett på sak. Dessuten synes jeg det er veldig bra at hun har brukt fantasi for å prøve å lage en historie, slik at klagebrevet blir litt mer realistisk. Denne oppgaven gir jeg nivå B2. Den er veldig bra. Så nå håper jeg at dette var en inspirasjon for dere, og at dere kan prøve å bruke kanskje fantasien når dere skal skrive et klagebrev eller en e-post. Da er det mye lettere å løse oppgaven. Ok, da ønsker jeg dere lykke til med eksamen. Dette går bra. Dette klarer dere. Ha det bra!